Jeg heter Victoria Louise. Jeg er 20 år, kommer fra Asker, og jeg spiller fiolin. Spire er et talentprogram for unge musikere som er på vei inn i etableringsfasen som musiker. Jeg heter Elisabeth. Jeg er 23 år, fra Oslo, og jeg spiller bratsj. Det jeg gleder meg mest til under musikkfestuka, er jo de konsertene vi skal gjøre. Og det å spille kammusikk med de andre flotte folka på Spire, og ikke minst med instruktørene Håvard Gimse og Elbjørg Hemsing og Dora. Det er utrolig gøy. Det gleder jeg meg masse til.